det er sånn familie... Her har du navnet på han som eide den kista. Vi valgte tromme, fordi den ser veldig gammel ut, og man skjønner hva det er. Ja, i tillegg så har den veldig mye historie. Disse folkene som har peiling på dette her, har veldig mye å si om. Så det er jo litt kult å kunne lese og faktisk forstå. Og disse bryllupstrommene er jo veldig viktige for. Det har jo vært en stor del av Telemark og vår kulturtradisjon, som er veldig fint å kunne vise.